Hei, det er jeg som er Kristin og er læreren på Journeys for Justice. Og det her, det er klasserommet vårt. Her er vi en del av tida, men vi ofte så går ut også. Men jeg har ikke lov til å se back fra det som skjer på Gaza nå. Vi har også vært på mange demonstrasjoner, og det er veldig fint å vite at selv om man bor i Norge, så kan man påvirke hva som skjer andre steder i verden. Vi var på sykkeltur i Sør-Afrika. Da syklet vi gjennom en bydel som heter Soweto. Der var det både positive og negative følelser for meg. De positive var hvor mange high fives vi fikk, hvor glade de ble når vi så oss, hvor snille de var mot oss når de velkomte oss, hvor gavmilde de var. Det negative var hvor dårlige levestandarder de har. Det var veldig kult å møte ungdommene på YMCA. Vi opplevde mye sang og dans, og det var veldig kult å utveksle kultur på den måten. Og så snakket vi litt om ungdommene som var der, om hva slags problemer de hadde i sin hverdag. Og mange av dem hadde hatt en ganske tøff oppvekst, men så fikk vi også snakket om problemer som også vi kunne relatere til som ungdom i Norge. Det er kjempeartig at akkurat du har søkt på linja mi. Gleder meg til å bli bedre kjent med deg, og jeg håper du også gleder deg, for det her er et ganske bra sted å være, eller hva?